Da skal vi lage en løsningsvideo på øving 4, oppgave 5. Og det var den oppgaven her med vogntog som hadde spesialgods som skal tømmes, og som stod i kø og ventet. Og da hadde vi sannsynlighetsfordeling oppgitt, sånn som det her. Og vi får da oppgitt, som er veldig viktig her i oppgaven, at XI-ene er uavhengig, der XI er antall den ventetiden vi må ha i minutt for trailer nummer i, antall minutt ventetid for vogntog nummer i. Og vi har da at hvis vi har tre trailere foran oss, så har vi da definert oss den stokastiske variabelen der i. Nå har vi hatt tre vogntog foran i kø. Og da skal vi i oppgave A vise at sannsynlighetsfordelingen i tabellen er gyldig sannsynlighetsfordeling. Og det gjør vi ved å summere sannsynlighetsfordelingen. Så det overlater til dere å gjøre. A, summe i lik 1 til n av pi. Den skal da være lik 1, og det må dere sjekke. For enhver gyldig sannsynlighetsfordeling må summeres opp til 1. B. Hva er forventet ventetid for et nylig ankommet vogntog, hva altså var E av Y? Det er det vi skal finne her. E av Y. Det er altså forventet ventetid når vi har tre vogntog foran oss. Men det vi da gjør i stedet for y, så setter vi inn disse tre her. Altså e av x1 pluss x2 pluss x3. For det vi her har gjort. Det er å sette inn for y, inn her, i henhold til den formen. Men her, om du vil, så står det her en ener foran, og en ener foran, og en ener foran. Og da kan vi bruke en av regnereglene som vi har, og hvis vi for eksempel slår opp på side 37 i kompendiet, nei, i formelsamlingen, mener jeg, for nå har den kommet ut, formelsamlingen som vi har lov å ha med på eksamen, så står det at hvis vi har forventninger til summen av stokastiske variabler, så virker den e-operasjonen kun på de store variablene, mens de andre bare går utenfor. Så det betyr at den eneren her, som ikke betyr noe, den bare går utenfor, men en betyr ingenting. Så den ene her virker på de store bokstavene. Og da får vi er lik e av x1 pluss e av x2 pluss e av x3. Om du vil, så står det her bare en gange, og en gange. Men som sagt, det betyr ikke noe at den eneren den bare går utenfor. Det betyr ikke noe spesielt. For A og B her er en i vårt tilfelle. Men forventningen av trailer nummer 1, forventet tømmetid for trailer nummer 1, er det samme som forventet tømmetid til trailer nummer 2, er det samme som forventet tømmetid til trailer nummer 3. Altså siden de er uavhengige, så er altså forventningsverdien til tømmetida den samme. Så selv om det kan være individuelle variasjoner fra trailer til trailer, så er det sånn at forventet tømmetid til trailerene er uavhengig av hvilke nummer de er i køa foran oss. Så hver enkelt trailer, uansett om den første som er foran oss, eller neste som er foran oss, eller neste der som er foran oss, så forventer tømmetid til de respektive trailerene det samme. Så det her, og hvis vi kaller den forventningstiden bare for e av x, så blir det her samme som
e av x blir bare 3 ganger e av x. Og når vi har 3 ganger e av x, så ser vi at det å finne y'en er bare å si 3 ganger e av x. Så hvis vi har forventninger til x, så er vi bare ganger med 3, og så er vi i mål i forhold til det vi skulle finne. Så vi mangler den der. Så den må vi da regne ut. Forventninger til x. Kan for eksempel da bruke definisjonen. Definisjonen av forventning, som er e av x, er lik summe i til 1 til n av xi, p av x lik xi. Og da har vi et tabelloppslag her nå, et oppgitt tabell. Og da er det litt arbeid. Men sånn er det av og til. Da, hvis det har tatt 10 minutter, så er det verdien er 10, mens vekta er 50%, pluss 30 minutter, gange vekta som er 0,3, pluss, og så setter vi inn her, og så får vi et tall, 22,25. Alt i alt var av y er da 3 ganger var av x. Nei, det er forventning dette her. E av x er lik 3 ganger sånn som det her. Og da blir det 3 ganger 22,5. Som blir 66,75. Og det her er minutt. Så det betyr at forventa tømmetid, eller forventa ventetid for oss, som er det samme som forventa tømmetid, er en drøy time. Så vi må vente en drøy time hvis vi har 3 trailere foran oss. For hver enkelt trailer har jeg forventa tømmetid på 22 minutter. Og siden traileren er uavhengig, så er det da slik at tømmetida da, totalt når vi er 3 stykker foran oss, er 66 minutter, altså en drøy time. Så, neste oppgave D, det er, hva er variansen for ventetida? Altså, var av y. Og den er så viktig at den tror jeg det er mange som ikke har innsett dybden i. Derfor så har jeg tenkt å ta den litt skikkelig på tavla, for det at jeg tror mange får rett svar. Man tror mange ikke skjønner hva som foregår bak scenen, behind the scenes. Og det er det vi skal gjøre nå, gå backstage. For det er så ekstremt viktig å forstå det som foregår i kulissene der, at den skal vi spandere på oss og se på oppgave David. Vi skal finne variasjonen til y, der variasjonen her er x1 pluss x2 pluss x3. Og da setter vi inn det her. x1 pluss x2 pluss x3. Nå kan vi slå opp igjen i formelsamlinga på side, jeg lurer på om det var side 44. Ja. Side 44. For på side 44 i formelsamlinga, der har vi denne formelen for variansen av en sum av stokastiske variabler.
Og legg merke til en ting. Det den sier, det at det er i andre der. Men siden det er i andre, så betyr det at den koeffisienten her skal komme i. For det står 1 her, så vår A og B er fortsatt lik 1. Men det blir 1 i andre ganger var av den ene, pluss 1 i andre ganger var av den andre, og pluss 1 i andre ganger var av den tredje og siste. Så dette en kjempestor forskjell mellom varians og forventning. Forventning så var det bare i første, mens her er det i andre. Og det er ikke alle som har fått med seg. Men fordi at en i andre er en, så betyr det ingenting her. Litt tilfeldigvis, fordi at koeffisienten er en foran. Man må skrive opp allikevel. Ja, så jeg vil ha skrevet det opp i hvert fall de 2-3 første gangene. Slik at du får det inn i blodet. Og hvis du virkelig skjønner hva du gjør, så er det i orden å droppe den eneren. Men da skulle du gjort det en del ganger, altså, og skjønne hva du har gjort. Så hvis første gangen, så ta den med. Kanskje andre gangen er, og den tredje og fjerde, så kan du få lov å slippe. Men det er aldri feil å ta med akkurat det her, for da understryker jeg at dette har jeg forstått. Men så bruker vi også det faktum at det var jo oppgitt at traileren var uavhengig. Men hvis du er uavhengig, for å utnytte litt plassen her, altså xi'en var uavhengig. Og det er altså samme som at du er verdensmester, på en måte. Og hvis du er verdensmester, da er du også norgesmester. Altså du er ukorrelert. Og det betyr at kovariansen er lik null. Men som sagt, her er du da norgesmester. Og det er ikke alltid sånn at selv om du er norgesmester, så er du ikke bestandig verdensmester. Men som sagt, fordi at de er uavhengige, så er de ukorrelert. Og det betyr at den der krysstermen her forsvinner. Slik at egentlig da skulle vi hatt pluss 2 ganger AB ganger kovariansen og så videre. Men den er jo lik null. Fordi at de er uavhengige. Så vi slipper heldigvis den kompliserende. Det kompliserende leddet her. Og det var kjempebra, for det har gjort det veldig komplisert. Og så kommer samme argumentet som i stad. Variansen til en trailer er samme som variansen til en andre. Slik at dette her blir 3 ganger variansen til en spesifikk trailer. Slik at det vi nå kan konsentrere oss om, det er å finne variansen til x. For har vi variansen til x, så har vi også automatisk variansen til y, bare for gange med 3. Og da kan vi velge hvordan vi gjør det. Vi kan for eksempel bruke variasjonssetninger, som sier det at e av x, nei, var av x, det sier variasjonssetninga, la oss finne den i kompendiet, så vi vet hva vi snakker om. Nei, i formelsamlinga, mener jeg. Variansetning. Den står på side 36, og begynn gjerne med å bli vant til hvor ting står den der, på side 36. Så sier det den her at variansetninga er e av x i andre minus e av x i andre. Og den der kjenner vi jo fra i stad. Den der var jo 22,25, var det ikke det? Så da må vi bare regne ut denne. Og det regner vi ut på vanlig måte. Hvor vi bare regner ut det sånn som det her. E av x er lik 22,25. Det hadde vi fra oppgave tidligere.
Og så må vi regne ut e av x i andre. Det er jo samme som summen i lik 1 til n av x i andre ganger p av x lik x i. Og det er litt regning. Men det overlater til dere. Og da får vi her 661,25. Alt i alt så får vi da variansen til x blir da det her 661,25 minus 22,25 oppover det andre, og det gir 166,2, i hvert fall cirka. Og da kan vi bare sette inn det her. Da blir det 3 ganger 166,2, og det her blir da 498,6. Så vil jeg bare vise dere en liten ting i løsningsforslaget til denne oppgaven. Og det er at det mange gjør feil, det er det her, å si det at x-ene inni her er lik. Også at x-ene inni variasjonen er den samme. Og si nå at, ok, så det her er feil, å si at hver enkelt x er samme som 3 ganger x. Altså inni var. Og så bruker jeg den formelen som var på side 44 i kompaniet, slik at da blir det her 3 i andre når den går utenfor. Og da får du 9 foran her. Men det er ikke 9 som skal være foran. Det er 3. Slik at det her er en feil som mange gjør. Det er da at varen inni der, den her er ikke lik inni varen, men det er at varen til hver enkelt av dem er lik. Og da får vi 3 ganger den der, og det er en viktig forskjell.